Kjære alle sammen, da er tiden kommet for å ønske dere alle en riktig god sommerferie. Det er jo slik at dette året som ligger bak har vært av den noe mer spesielle sorten, men nå er dette akademiske året slutt, altså, og sommeren er der. Jeg tenker jo at noen av dere skal ut i arbeidslivet, noen av dere kommer tilbake igjen på høsten, og jeg har gode nyheter til dere begge. Dere som skal ut i arbeidslivet, det er jo slik at arbeidslivet har tatt seg godt opp, næringslivet er tilbake til nesten pre-koronatider, så dere kommer til å få det fint. Mange av dere kommer tilbake igjen hit, og det er jeg gleder meg til å ønske dere velkommen i august-september. Det er gode nyheter til dere også. Det blir jo et høstsemester vi lengter etter av den gamle gode typen. Det er mye å ta igjen, og det skal vi sammen ta igjen med glans. Altså. Så dette blir tidenes høstsemester, men før vi kommer så langt, så er det om å gjøre å lade opp batteriene. Så riktig god sommer!